taler blir som de fleste andre mannlige talere på Oslo Symposium kalt for mørkemann. Men alle som kjenner ham vil beskrive ham som det stikk motsatte. Hans liv handler om Kristus, kona og kajakken. I den rekkefølgen. Ta vel imot dagens tredje sørlending, Øyvind Benestad. Love and marriage, love and marriage, go together like a horse and carriage, this I tell you. Kjære deltakere på Oslo Symposium, shalom, Guds fred. Det er en glede å stå her og få dele noe av det som jeg har vært opptatt av i mange år, og som jeg vet at mange av dere, kanskje alle også, er opptatt av. Og det dreier seg om kjønnskamp, kulturkamp og kristentro. I løpet av mine år som leder av stiftelsen Mor, Far, Barn, så har jeg fått en god del hatmailer. Og som et par eksempler på det, så vil jeg først nevne noe som en fylkespolitiker her fra Østlandet skrev til meg for en tid tilbake. Jeg har lest dine forkvaklede, menneskefientlige, fanatiske holdninger. Jeg er sjokkert over at slike mennesker som deg finnes. Nestekjærlighet og respekt for medmennesker synes å være fremmedord i din verden. Hitler ville utvilsomt vært glad for å ha deg som venn. Det er kvalitetsstempel. En annen sier, dere bedriver ren naziteologi, bare med unntak av at dere elsker jødene, noe nazistene ikke gjorde, ellers er dere ikke hakket bedre. Og en siste, dere er religiøse ekstremister, helt på linje med muslimske fascister og nazister. Dere er en skam for Norge. Virkelig verdig en mørkemann, ikke sant? Stikkordene kjønnskamp, kulturkamp og kristentro. Hva dreier det seg om? Det kan fylles med veldig mye forskjellig innhold og forskjellige vinklinger, men kjønnskamp, det går jo på dette. Hva er egentlig kjønn? Finnes det kjønnsforskjeller? Eller er de bare et resultat av tradisjoner og fordommer? Er kjønnspolariteten mellom mann og kvinne en menneskeskapt oppfinnelse? Eller er det Guds skaperordning? Kulturkamp, er ekteskapet samfunnets grunncelle? Bør samfunnet legge til rette for at barn blir født planlagt farløse eller planlagt morløse? Er samlivsanarkiet, der alle samlivsformer blir likestilt som like naturlige, normale og gode, er dette et framskritt og til samfunnets beste? Kristentro, hva sier Bibelen om seksualitet og forplantning, om ekteskap, om familie og barn? Og har kirken mandat til å endre Bibelens krystallklare budskap om at ekteskapet er Guds skaperordning for mann og kvinne? Utrolig nok så svarer stadig flere kristne i Norge ja på dette spørsmålet. Vi har mandat til å omgjøre Guds skaperordninger. Vi er vitne til, og vi er med i en åndskamp på aller høyeste nivå. I den kjønnsnøytrale ideologien så er mann og kvinne, mor og far, irrelevante og likegyldige størrelser. Kjønnspolariteten mellom mann og kvinne blir sett på som helt uvesentlig og egentlig noe menneskeskapt som vi kan dekonstruere og fylle med nytt innhold i tråd med det kjønnsnøytrale idealet. Kampen for ekteskap og barnet er ingen kamp mot kjøtt og blod, som Paulus skriver, men mot en ideologi som vil innføre samlivsanarkiet, og som framstiller dette anarkiet som et framskritt og til barns beste. Hetero, homo, bi, poli, trans, singel, alt blir proklamert som akkurat like naturlig og normalt, barnevennlig og bærekraftig. Å være farløs eller morløs, å være født av surrogatmor eller ved donorsæd, ha to mammaer eller to pappaer, ha singleforeldre, eller av flere enn to foreldre. Alt skal defineres som like naturlig og normalt, som å ha sin egen mor og far. Og i denne kjønnsnøytrale ideologien blir planlagt farløshet og planlagt morløshet en integrert og naturlig del, ja, en nødvendig del. Voksne har fått rett til å skaffe seg barn ved fremmed sæd eller egg, ved surrogatmødre eller donorer,
Mens barn derimot mister retten til å kjenne sine egne foreldre og få omsorg fra dem, slik barnekonvensjonen krever. Barnas selvsagte rettigheter blir overkjørt i møte med voksnes krav og ønsker. Cirka 1% av befolkningen i Norge definerer seg selv som homofil eller lesbisk. Det viser også de største og beste undersøkelsene fra Kanada, fra Sverige, fra England. Og hvorfor skal så kravene og ønskene fra denne ene prosenten legge premissene for hele samfunnets lovverk og ideologi angående samliv og familie? Hvorfor skal alle våre barn og barnebarn lære i skolen og barnehagen at mamma, mamma og pappa, pappa er like naturlig og normalt som mor og far, og at ekteskapet selvsagt også kan være mellom to menn eller to kvinner? Hva gjør vi når barnehagens og skolens undervisning og verdipåvirkning frontkolliderer med foreldrenes verdier og overbevisning? Det er noe vi må diskutere mye i årene som kommer. Alt er relativt, hører vi ofte. Er det sant? Nei, selvsagt ikke. Det er mye som ikke er relativt. Og ikke minst så, som kristne, tror vi på mange absolutte sannheter som gjelder alle og til alle tider. Bibelen er full av sannheter og utsagn som ikke er relative. Men en viktig drivkraft i de siste tiårs samfunnsutvikling er den etiske relativismen. Denne relativismen er svært tydelig i alt som har med samliv, ekteskap og barn å gjøre. Noe er rett for deg, men noe annet er rett for meg. Man snakker varmt om mangfold og at hver enkelt må finne sin sannhet. Men når vi hevder at det finnes faktisk absolute sannheter, også innen etikken, ja, da møter vi innbitt motstand. Ved å hevde at ikke alt er like bra, bryter vi nemlig spillereglene i det postmoderne samfunnet. Og vi er kanskje på vei inn i det som pave Benedikt 16. For noen år siden kalte relativismens diktatur. Hvis du ikke er moralsk relativist, så må du betale en pris. Det må du forvente. Det er relativismens diktatur. Men det er god grunn til å spørre oss selv og politikerne. Ønsker vi et samfunn der man får yrkesforbud fordi man er overbevist om at ekteskapet er for mann og kvinne? Ønsker vi et samfunn der man blir fordømt og utstøtt fordi man mener at barn har en gudgitt rett til sin egen mor og far? Ønsker vi et samfunn der man blir sett på som fanatisk og ekstremistisk fordi man mener at ekteskapet mellom mann og kvinne er bedre, mer bærekraftig og mer bibelsk enn andre samlivsformer? Ønsker vi et samfunn der relasjonen mellom mor, far og barn ikke lenger står i noen særstilling, men bare er en variant blant mange andre sidestilte relasjoner? Og ønsker vi et samfunn der kristne skoler og barnehager mister statsstøtten dersom de underviser i tråd med skolens bibelske verdigrunnlag? Nei, mange av oss, sannsynligvis alle her i salen, ønsker ikke et sånt samfunn. Men vi er kanskje på vei dit. Og da er spørsmålet til oss, til hver enkelt av oss, er vi villige til å tone flagg? Er vi villige til å offre noe for det vi tror på? Er vi villige til å kjempe og betale prisen, om nødvendig, i form av stempling, fordømmelse, utstøtelse og tap av statsstøtte og anseelse? Har vi kraft til å svømme mot strømmen som levende fisk, og ikke drive nedover elva med strømmen som død fisk? Hvis vi svarer ja og er villige, kommer det til å kreve noe av oss. Vi må følge kallet, også når vi møter motstand. Vi må bruke tid og krefter på å skaffe oss kunnskap. Vi må bevisstgjøre oss selv og andre på de alvorlige konsekvensene. Vi må søke kraft fra Herren og fra fellesskapet. Og vi må la kjærligheten være drivkraft og motivasjon. Vår metode må være Jesu metode, nemlig nåde og sannhet. Ikke bare nåde, ikke bare sannhet, men begge deler. Det er som et tog på to skinner, det er som flyet med to vinger. Begge deler trengs, ellers går det galt.
kallet, kunnskap, konsekvensene, kraften, kjærligheten. Det er grunnleggende stikkord og verdier. Jeg har formulert en trosbekjennelse for ekteskap og barnet i 7 punkter. Med glede og stolthet proklamerer jeg den til alle som vil høre. Trosbekjennelsen inneholder sannheter som jeg tror på og forsvarer og er villig til å kjempe for. Punkt 1. Ekteskapet er per definisjon en institusjon for mann og kvinne. Punkt 2. Relasjonen mellom mor, far og barn er unik og vesensforskjellig fra alle andre relasjoner. Punkt 3. Barn har en medfødt og gudgitt rett til sin egen mor og far. Punkt 4. Mor og far er unike personer i et barns liv. Verken mor eller far er overflødig. Punkt 5. Barn er en gave, ikke en rettighet eller en handelsvare. Punkt 6. Det kan aldri være en rettighet for voksne å skaffe seg planlagt farløse eller morløse barn. Punkt 7. Det er en kulturell katastrofe når sæd og egg, donorer og surrogatmødre på barnemarkedet blir sidestilt med mor og far. På sikt vil denne ideologien få uoverskuelige konsekvenser for synet på menneskeverd og barn, på relasjoner og slektskap, på foreldreskap og ekteskap. For meg, og jeg tror for mange av oss, for meg, og jeg tror for svært mange av oss, så er døperen Johannes et forbilde i denne debatten. Han ble faktisk drept på grunn av et samlivsspørsmål. Han var villig til å proklamere Guds sannhet, selv om det kostet dyrt. Han kritiserte kong Herodes for å leve sammen med kona til sin bror. For det ble han fengslet og deretter halshogd. Det som er interessant er at Jesus kritiserte ikke døperen Johannes etterpå for å dø for en alt for ubetydelig sak. Tvert imot, Jesus roser døperen Johannes som det største mennesket født av en kvinne. Og så viktig og sentral er faktisk skapelsesteologien, også på familieplanet, og Guds vilje for ekteskap og familie. Det er en del av grunnfjellet i det vi tror på, og det som er kristen tro og etikk. Vi må velge mellom to virkelighetsoppfatninger og to autoriteter i livene våre. Vil vi proklamere og leve etter mottoet, så sier Herren, eller velger vi i stedet, så sier tidsånden og media. Valget skulle være enkelt, men det er ikke lettvint. Det vil koste. Derfor la oss stå sammen, la oss støtte hverandre, og la oss fungere som det Paulus sier, sannhetens støtte og grunnvoll. Takk for oppmerksomheten.